Hallo. Takker. Fant frem, ja. Jeg driver og holder på med børsa, skjønner du. Så jeg ser her et sånn bevis på at jeg har vært ute og spraya litt de siste dagene. Ja, ok. Så det som jeg driver og jeg mener på børsa litt de siste månedene uten at det kanskje burde vært. Så nå har jeg akkurat montert børsa. Du kan få se den hvis du vil. Ja. Jeg har også filmet liksom vlogg-innhold da, mens jeg har gjort det. Ikke dårlig. Ok. Tenkte jeg skulle markere her da, hvor jeg vil grave ut. Jeg tar et stykke med tre som går her, og så tar jeg et lite stykke som går her, tenker jeg, på den siden. Med to stykker, og så hvis jeg har tid og kapasitet, et stykke her også. Men trikset er jo å frese ut flatt, og akkurat nå så har jeg ikke noen mulighet til å gjøre det, men jeg tenkte jeg skulle se om jeg kan lage en liten rigg ute. Jeg har vært litt og sagd litt. Nå skal jeg lime på disse delene. Jeg setter det på sånn. Lime med epoxylim og fyller igjen sprekkene med litt sånn wood filler. Nå må vi bare få det til å feste seg. Riktig høyde i hvert fall på grepet, og så gjenstår det bare å lakke treverket litt. Sånn mørk kan den bli. Det er slik den ene siden, sånn er lys, men det er ikke så lett å se, men den er litt mørkere her da, så jeg tror hvis jeg fører veldig mange lag på den. Det er i sted, åpenbart, her, kontra der, hvor stor forskjell er. Så det er kult. Så jeg vil si meg fornøyd, egentlig. Ferdig. Liten detalj som kanskje man så. Eller bare driver og veier den, for den skal være 3,5 kilo minst. 3,45. Så må du putte på litt mer? Ja, så jeg puttet på litt her, men ja, hva kult farge på den? det var jo det jeg la på nå, var jo det her da, sånn det treverket her. Jeg har gått til amok, sånn er det ikke på trene. Eller når jeg har litt hviledag, jeg skal hvile, da gjør jeg andre ting. Yes, nei, men jeg tenkte vi kunne ut på tur, holdt på å si. Ja. Finner ikke shades som skal ha, men jeg har fått noen nye shades. Ja. Så da skal dere, det er jo testen da, for å se om de faktisk sitter. Jeg har jo noen som er litt sånn i grenseland da, men de er litt sånn. De skal jeg ikke ha. Ok, Nice. Let's go. Det blir en sen start, men sånn er det noen dagen. Da blir det, ja, må tilpasse seg vær og forhold. Så man må få litt mengde, litt langturer nå før sesongen begynner. Jeg har jo vært litt syk og ikke fått trent sånn 100% føler jeg, som jeg ønsker. Men får gjøre opp for det med trene ordentlig bra nå. Ja. Men føles god nå, eller? Ja, helt grei egentlig. Jeg er på en måte i rute, føler jeg, til min sesongstart da. Altså sesongstarten på Sjusjøen er jo nasjonal åpning, men sesongstarten vår er jo egentlig 2 uker etter der igjen da. Ja, ikke sant. Når vi kommer til World Cup og Sverige, Østersund. Fikk mekka litt på børsa og diverse da. Ja, da fikk jeg jo det. Så det er litt dumt å være syk, for da begynner jeg liksom å gjøre ting på børsa. Så. Jeg må sette på Ringnes Herre da. Jeg har hørt ferdig Ringnes Herre bok 1 den dagen, så jeg begynte på bok 2. Jeg leser Ringnes Herre for lenge siden. Ja. For det var sånn, jeg hadde lyst til å se filmene, og så var det 11-årsgrense. Og så sa pappa, hvis du leser boka først, så kan du se filmen. Og så begynte jeg å lese det, jeg var sånn 9-10 år gammel. Ja. Men jeg tror jeg fylte 11 før jeg var ferdig, så var det sånn, waste, trengte ikke lese den. Let's go. Let's go. Alright. Ok. God tur. Takk for det. Vi snakkes.
ferdig. Let's go. Det var kortere enn jeg husket. Men jeg kjenner at det skal bli godt å få på seg klassesko og starte litt i stedet. Fristende å bare stikke hjem, men 20 minutter igjen. Ser oss ferdig. I dag går det bare en runde. Det er digg. Litt pastasalat her på menyen. Ja, nice. Ugudelige mengder over. Det er ikke ugudelige mengder det her. Det er rett og slett en treningsøkt, bare fylle på med litt energi, og så kan vi lage en større middag litt senere, Ja. tenker jeg. Let's go. Vi kan starte omvisning med gitar. Ja. Ok, hva er det den... Den er søsteren min laget til meg faktisk. Det er Ja. et kunstverk. Hvordan er det å spille på den da? Sånn her. Det er mer percussion, sånn rytmeinstrument. Så er det den her. Er laget til å være i våpenkofferten. Så er vi på veggen her. Da har jeg en gitar her. Det er vel en Stratocaster, som det kalles. En annen racergitar. Det er kanskje den fineste gitaren jeg har da, sånn sett. Jeg vet ikke hvor mange vi har i tellinga nå. Det er en lang gitar. Dette er en klassisk gitar, sånn som den nede. Bygd i 1971 Oi, i seriøst. Japan. Så har vi den her. Selvfølgelig. Den er jo rå da. Her har vi minigitar, eller ukulele som det kalles. Det er en gitar jeg har lyst til å lage, som jeg har lyst til å bygge en gang, men jeg har liksom ikke helt treverket og tiden til det da. Så her har vi litt prosjekter. Damn! Første gitaren jeg lagde, kan man si. Jeg lagde kroppen her på videregående, nei, på ungdomsskolen. Et annet monsterprosjekt jeg hadde en gang. En siste som også har blitt litt mishandlet. Det var egentlig den første gitaren jeg eide. Gitargreiene startet allerede på barneskolen. Vi hadde en sånn prosjekt hvor vi skulle lage noen sløydgreier. Så lagde jeg en sånn gitarhals da. Men da kunne jeg ikke nok om hvordan man lager gitarer. Og så har jeg etterpå bare, ok, jeg bare driter i det. Jeg lager ikke en ordentlig gitar med den her, men jeg gjør noe morsomt med den. Så det blir som en motsatt gitar da. Sånn. Det er ikke så veldig deilig å spille på en hals som er sånn her. Og så til sist, men ikke minst. Oi. Så det blir møkta å spille på den da. Jeg tror bare det skal gjøre. Ja, nok gitarer i hvert fall. Nice, ja, men takk for gitar. Jo, vær så god. Må man passe på at eiendelen ikke eier deg, at du eier de. Så. Ja, det er viktig. Ja, ikke sant? Egentlig så burde jeg slipt en sånn her til å bli like høy som den. Litt til. En hårskrede til. Altså, ja. Jeg kan jo bare se med mitt blotte øye at det er litt forskjellig. Ja, jeg tror det er bra nok, jeg. Det er ikke stor forskjell på det nå. Ikke litt til. Skal vi se om det er riktig når jeg ser gjennom. Ja, det var riktig det. Det er 3,5 kilo får jeg her også. Ja, vi får satse på at den er 3,5. Og så hvis den ikke er det, så vet jeg ikke hva jeg skal legge på vekt. Nå har jeg på en måte lagt på så mye jeg kan. For det er minimum? Det er minimum 3,5 kilo. Jeg er fornøyd med det her i hvert fall. Vi kan legge oss på 5.
2, 5 og 3 og 4 være i samme. Ja, Du kan skru den ned. Godkjent. Ja, det er bra det, så lenge det er treff. Det er bra samling da. Jeg flyttet ikke så mye. Oi. Ja, jeg så noe. Ok, jeg flyttet meg da i hvert fall. Jeg skrudde ganske mye til venstre. Hva vil du si på den der? Nei, litt ned og litt til venstre. Ok, hvor mye da, tror du? Jeg tenker sånn 0,3 hakk. 0,3 hakk. Det er 1, 2 eller 3 hakk. Kanskje en av hver da. Fire av 5 for liten da. 4 og litt på høyre. Ja, litt sånn. Ja. Virker som børsa funker som den skal. Kjennes kjent ut. En albu foran deg, som skal på en måte sette våpenet på. Sånn. En som skremser deg sånn. Ja. Du holder på omgrepet. Ja. Og så får du den hånda Skal helt helt fram. fram der. Ser du noe? Helvete. Jeg ser Er det dette du skyter? Husker du hvilken du skal skyte på? Ja. Ok, skal jeg trekke tilbake først? Ja, og så fram. Da er det skudd i våpenet. Oi. Hæ? Ja, da fortsett. Hvordan var det? Sier ingenting. Ja, jeg vet ikke hva du skal skru på det her. Fy faen, altså. Det var det jeg fryktet. Ja, det er nyvidere. De første 5 skudd. Jeg hadde ikke forventet det mer, egentlig. Ja. Nå tar vi neste der. Opp, klokken 12. Opp venstre. Bra samling. Jeg ville, hvis jeg var deg, skrudd 7 ned og 3 høyre, kanskje. Jeg er fornøyd med at børsa funker som den skal. Ja, Det er egentlig bare dagens test. Hvordan følelsen? Jeg kjører veldig bra. Perfekt, Det liksom. føles ut som lett i hendene, lett å håndtere. Liksom som jeg er vant med den, men enda litt mer smooth, da. Hva tror du italienerne synes om det her da? Jeg kutter filmingen når jeg tar på ananas. Ja, takk for maten, Sylvia. Vær så god. Hvordan smakte pizzaen? Jeg synes det var bra. Da er det litt brain food også, for å avgjøre hvem som er dummest av oss. Syng da. Jeg visste om det er sjukt i vær. Fordi jeg skal på Fosterskinn nå. Se på den. What? Det er ganske sjukt. Hva er det som skjedde med den Ja, her? det er liksom, den skal jeg ikke bruke, den vil jeg ta vare på. Alright. Ja, da tar vi kvelden. Da er kvelden. Ses i morgen, Ses vi i morgen. klokken 8. Ja. Så godt da. God natt, god natt. Så godt. Sånn godt. Det er greit å sove uten snorking da. Ja, det er det. Fortsetter lydboka i dag. Tid som gjenstår 12 timer og 34 minutter. Alright, god tur. Takk for det. Takkes. Snør det kanskje litt? Ja, litt, ja. Heia, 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 heia.
fikk til nå ta litt skyting med hurtighet. Jeg må nesten se an om det mulig å ha hurtighet. Det så glatt. Det ser veldig glatt ut. Ja. Sånn. Sammenblink. Ja. Tror du må ett takt til venstre og 2 opp. Ett til venstre, 2 opp? Type, jeg vet ikke. Kanskje. Du vet ikke. Du kan se, det var bra samling da, der nede. Ja, det var der nede. Ja, må kanskje ett takt til venstre. Skal si det er greit. Åh, det blir kaldt. Må begynne å gå litt. Jeg må bare bli ferdig. Ja. Bare bli ferdig. Hilsepinn. Let's go! Bare kommet hjem. Konklusjon på trening. Kaldt på slutten. Ikke gjort det jeg skulle følte. Jeg skulle bare ha en lang tur med litt hurtighet på slutten. Hurtigheten ble ikke 100% kvalitet. Og skytinga var litt sånn rusha. Jeg tror det er siste økt med skyting og rulleski i år. Ja, OK pluss økt, kan man si. Skal vi ture? Let's go! Er dette nye innslag i matvloggen? Ja, matvloggen. Episode 2. Det er lenge siden jeg postet på en... Ja, det er helt glemt det. Det er andre bekymringer som preger mitt sinn. Stress over formen og skyting av alt, egentlig. Ja. Selv om jeg ikke virker som jeg stresset, så er det alltid litt sånn... Ja, kommer jeg til å være god i år, liksom? Det er ikke noen garanti for at man gjør det bra, liksom, selv om man har trent. Men sånn er sporten og livet, og... Man kan bare gjøre noe med det man kan gjøre noe med, og så ikke stresse over det man ikke kan gjøre noe med. Skal vi prøve den her? Kjør det. Ja, det bruker jeg med sånn jeg tror ikke jeg gjør det lett som det her, men vi kan prøve. Yes. Oi, oi, oi. Bon appétit. Hva er det du har laget nå da? Nei, det er en carbonara med en vri, kan man vel si. Vi får se om det smaker. Ja. Bon appétit. Bon appétit. Jeg trodde jo at jeg fant riktig høyde på skinnstøtta, men så har jeg jo pusset litt og sånt, så nå var jeg for høy når jeg skjøt i stad. Så tok jeg ned den skiven her da, eller de 2 skivene som er her, men da blir det for lav, så jeg må se om det jeg hadde før, som var disse 2 under her, om det er nok høyde å legge på, eller om jeg må heller bare slipe litt på en av disse, og så få det 100%. Og det merker du forskjellen på? Ja. Hva er plakaten her for noe? Det er tanta mi som ga meg i julegave etter at jeg vant mitt første World Cup-renn da. Så er shooting-prosent 98,75. Er det treff-ratioen? Da var det frem til jeg vant mitt første, og runs 5 for jeg vant på mitt 5. Ja. Det var der det startet, kan man si. Og nå er det rot på verksted, for jeg føler det er veldig rot opp i hodet mitt. Og så når jeg rydder på verksted, da får jeg ro i kjæla kontroll på tankene da. Men akkurat nå så er det litt mye hit og dit og mye tanker og... Ja, jeg skjønner. Det er så fint fordi jeg tror at børsa mi er litt lett. Og det kunne legge på disse 2 vektskivene, det kan vi kanskje vippe om vi skal ha. I fjor så var den jo 5 gram rett under når jeg kom på første World Cup. Fikk jeg jo panikk. Men heldigvis var det treningsdag da, ikke renn. Ja. Og det jeg gjorde da var at jeg fant en stein ute. Så tok jeg den inni her, bare kylte den opp i håndgrepet. Seriøst? Og så tok jeg på vekt på det, så var det derfor da. Men dagen etterpå så la jeg på her da, så jeg hadde liksom 20 gram ekstra. Ok. Men, så du gikk ikke World Cup med stein? Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg gikk ikke med stein i håndtaket. Da var det sånn 3501 gram liksom. Skal vi prøve da? Ja. Sånn tror jeg. Det skal være litt mer friksjon på tommelen. Jeg liker jo ikke å ha antiskli her, for liksom, jeg føler det kommer liksom mer i stilling når de kan bare gli helt ned gjennom forbi fingrene ned til nederste leddet. Så hvis det får være glatt, så får det liksom komme godt ned i gropa da. Ja. Det var bra. Fornøyd, Suksess. egentlig. Blir noen treff til vinteren.
Mer enn noen håper jeg. Jeg er litt stolt over å toppe skytstatistikken da. Sånn i fjor så var jeg jo den som skjøt best av alle. Ja. Statistisk sett da. Ut og starte seg en litt tur, og så litt styrke. Siste økt for dagen. Jeg må ha mine venner på øret. Mine trofaste venner fra Midgard. God tur. Vi snakkes. Hey! He's back. Back. Det er bare å hive på seg joggesko og komme seg inn og trene litt styrke, løfte litt jern. Right. Take care. God styrke. Takk for det. Ingen dager i dag. Det er fredag, det er min venn. Strekk din hånd opp i det. Du er god. Da blir det taco. Det er takkfredag. Ja, det var god trening. Ja. En fin treningsøvelse. Selv om kanskje skytinga på første økt ikke var 100%, så er det liksom må alltid ha noe å jobbe med. Ja. Skal vi spise da? Let's go. Det er vel poenget med det her. Alright. Alright. Takk for meg. Jo, takk for deg. Det var veldig koselig. Veldig glad besøk. Så Takk det samme. du er hjertelig velkommen å komme igjen. Ja. Med og uten kamera.